Ja, og vi kan lage weblinks, vi kan sette inn bilder, ja. Nå setter vi inn et bilde der, kan stille den, og sette ned på her. Den kan vi jo gjerne stemple rundt i hele tegningen da. Og vi kan klippe ut, crop page, trekker vi over, trykker bare på enter-knappen, så kan vi si OK. Da kunne vi velge om jeg ville bare klippe det bildet, eller klippe det formatet på 100 sider om jeg hadde vilt. Så hadde jeg tatt den alle på en gang. Så er det flotten page, det betyr vel har noe med flotten å slå sammen layer. Du kan sette inn vannmerker på én side eller alle sider. Skal vi ta den en gang til? Da trykker vi på add. Hvis du huker av file der, så kan du trykke browse, og så går du gjennom, og så kan du finne et bilde. Et sånt bilde for eksempel, og det kan du ta og så stille størrelsen på, og du kan rotere det, og du kan legge det både foran og bak. Så her sitter jeg nå og faktisk bare gjør det her for første gangen jeg òg. Så her er bare litt jobbing og leking med den, så skjønner du fort hvordan TurboPDF virker da. Hvis vi sier OK på den, så ser vi at det da kom det inn på alle arka gjennom hele dokumentet. Nå ligger jo bildet foran, så du ser det kanskje ikke så godt, men du ser at det ligger der. Vi kan også legge på bakgrunnsfarge, og det kan vi velge på ett og ett ark, eller på alle på en gang. Det kan ha ganske fin effekt, men selvfølgelig, hvis det ligger bilder med hvit tekst, så blir det kanskje ikke så bra. Du kan legge på header og footer, topptekst og bunntekst, og du kan legge på automatisk sidenummer, sånn at den skriver på sidetall og dato og sånn inn på feltet. Du kan tegne sirkler og bokser, og du kan tegne skyer og polygoner og polyline. Og hvis du holder shift inne, så virker det som du gjorde i TurboCAD. Du kan tegne med blyant, og du kan viske ut. Du kan merke områder med sånn gult. Kan du sikkert endre farge på det, og du kan måle avstand. Helt oppe til venstre i toppen, så kan du stille inn skalaen. Og hvis du sier at 1 millimeter i bildet tilsvarer 2 meter, så kan du faktisk måle rundt omkring. Nå vet ikke jeg hvilken målstokk det har, så jeg bare viser, bare gitt deg litt. Annotation der vet jeg ikke hva det betyr, men hvis du skriver komma 2, så kan vi se hva som skjer. Du må nok ikke ha komma, du må nok ha punktum. 1 millimeter er lik en halvmeter. Ok, da fikk vi det målet der. Skal vi bare hive oss videre? Vi kan stemple ut, lage stempel. Hvis vi ville skrive for eksempel vårt eget stempel, at saken er godkjent, så kunne vi lage et eget stempel hvor det stod godkjent Kai Sandnes. Vi kan importere andre PDF-filer, og noe som heter FDP. Jeg tipper F-en står for Foxsoft, som har laget det her. Og du kan både eksportere og sende til e-mail, og noen andre ting som jeg ikke vet hva er, kan vi heller komme tilbake til siden. Du har lesemod. Trykker du på den, så fyller den ut hele skjermen. Du kan velge reserve. Da ser du siste side først. Og du kan tekst viewer. Da viser den bare teksten. Fjerner alle bildene, og da viser den teksten på den måten her. Det kan også være nyttig da. Vi har forstørrelsesglass.
Nå kom den ut av skjermen. Der har vi den. Så ser vi den. Og vi har en annen forstørrelsesglass. Så hvis du klikker med høyre mustatt, så lager den en sånn fish eyes. Vi ser det egentlig best på en tekst. Sånn fiskeøye, skal vi se. Klikker jeg med høyre mustatt, så ser vi en sånn litt morsom effekt. Og hvis du klikker med venstre mustatt, da gjør vi lupa større. Kan vi... Og så kan vi gå inn og høre på lyd. Ja, da bare finner vi den Turbo Quick Guiden, eller TurboCAD-manualen, og så kan vi trykke på, så er det akkurat som en dame som sitter og leser opp teksten for deg. Da kan du få den til å lese hele bøker, eller bare en og en side. Her kan du også gå inn, og så kan du stille hastigheten hvis du synes vi leser litt sent. Eller du kan få til å lese veldig sent. Da høres han nesten litt sånn full ut. Jeg kan jo også stille lyden. The items with problems are totaled. For detailed information, please refer to detailed report. Ja, så har du forskjellige visninger her. De som du har oppe her, de finner du også helt nederst på bunnlinja. Her kan du zoome, og så har du de tilsvarende arka her. Det er vel det samme som vi har her oppe. Så kan du sette på rulers og guiders, hjelpelinjer. Og da kan du bare trekke de inn, sånn. Trekke de inn fra kanten. Og du kan ta en som ligger der, og så flytte på den allerede. Du kan sette på rutenett og si at det skal snappe til rutenett. Og så har du noe som er linjevekt. Ja. Og under tabben, eller form, så har du da mye sjekkbokser og radiobotten og kombobokser og listebokser, tekstfiler og signatur og OK-knapp da. Forskjellige ting. Nå skal vi bare legge på litt farge bak, så er det litt lettere å se at der kommer de knappene opp sånn. Eller de forskjellige kombobokser og sånn, kommer opp sånn. Du kan legge ny overskrift og mye sånt nå. Men det som er veldig kjekt, det er at du kan passordbeskytte dokumentet. Hvis du ikke vil at alle skal se det, så kan du bare skrive inn et passord og bekrefte det borte til høyre der. Så da bør du ikke være redd for at hvem som helst skal se på tegningen. Da må de ha et passord for å kunne åpne den. Du kan også velge å share, og kan du dele på, og på hjelp her. Nå går det litt fort her, så jeg klarer ikke å kommentere, men her kan du velge da forskjellige utseende da. Og da du setter inn de for eksempel radioknappene, så kan du få linea de vertikalt eller horisontalt, og du kan si at alle skal sentreres om og roteres og sende back og fram. Ja, da er videoen snart ferdig, så jeg vil bare takke for oppmerksomheten, og så vil jeg si, husk å bestille Turbo PDF sammen med TurboCAD, så skal du få et bra prisoverslag. Takk for nå.